Hei, hva er hoovering? Hoovering er på oversatt til norsk støvsuging. Og det er egentlig det narsissistene gjør. Forestill deg det. Nå gidder du ikke mer. Nå vil du gjøre det slutt. Da kommer narsissisten og prøver å suge deg tilbake igjen med å si at jeg skal søke hjelp, jeg skal bli bedre, og et cetera, et cetera, et cetera. Og det de prøver på er å lokk deg tilbake igjen. Så du kan faktisk ha gjort det slutt og kommet deg ut av det huset der. Og så kommer de her lovnadene. Men jeg kan garantere deg 100% det kommer aldri til å bli bedre. Det er bare et lokkemiddel. Og det vil sånn cirka gå sånn et par uker og så er det i gang igjen. En annen variant er at de vil ha kontrollen. Narsissister vil alltid ha kontrollen. Så de kan faktisk gå på den der at ikke bare det at de kommer til å bli til det samme gamle igjen, men det kan faktisk gå over til det at de får deg tilbake, så går det en stund, og så gjør de det slutt. Du skal ikke få lov å gjøre det slutt med dem, det er de som skal gjøre det slutt. Så dette er hoovering, at de prøver å lokke deg tilbake, og jeg bare si det med en gang, og jeg har sagt det før, hvis du først har kommet deg ut, forbli der ute. Takk for meg.